Bærekraftig utvikling handler mer enn om å bare ta vare på klima og miljø, som også er veldig viktig. Men en hjertesak for meg er en veldig trygg og god arbeidsplass. Jeg heter Mats Matberg, jeg 16 år, og jeg lederen i Ungdomsrådet i Stjørdal. I fremtiden så har jeg lyst til at arbeidsgiverne skal fokusere en god del på arbeidsmiljø og hvordan det mellom arbeiderne i forskjellige firmaer. Jeg synes at det skal være en vennlig plass, at det skal være artig å fære på jobb, at det ikke skal være en byrde der du bare fær for å tjene penger. Noe du faktisk gleder deg til.